Nei, det satt endelig mellom meg og Mitch. Og så da var det bare å sette den. Jeg ventet på den ene muligheten her, og det har vært litt feil, dårlig timing. To forsøk før der med Mitch og Mike, men når det først sitter, så er det bare å sette den. Hva tenker du situasjonen når det kommer liksom litt sånn inn med keeper? Nei, da er jo mål. Det er det jeg tenker. Og, banen endelig, så spiller jo hvor det går litt fort også. Og da er det mye enklere for meg som spiss å bare tenke på å sette den i mål, i stedet for å tenke på ballens brett. Så nei, det var egentlig ganske greit. Og keeperen åpnet seg, og da var det bare å sette den langrørende. Det er jo å slå tilbake så fort etter igjen igjen. Ja, men det er jo litt av det vi lærte ut i Europa i fjor også. At minutteren etter at et lag slipper inn et mål, så gjelder det å skru på og gå fullt ut. For det, da er man som oftest litt i gledesrus der, og det utnyttet vi i dag. Så veldig flott. Fikk du litt en klemme av André, eller? Ja, altså, jeg synes jeg skulle gi en André en klemme også. Han var fantastisk utenom det der, men det er greit faktisk. For han har vært så god i år at da synes jeg det helt innenfor. Så jeg føler vi gjorde det godt som lag og viser at vi tåler å vinne den kampen her også mot gode lag, så Salzburg er veldig bra. Hva synes du om kampen sånn generelt? Nei, jeg synes egentlig at vi åpner ganske bra og dominerer og viser at vi er på, og så får vi det fortjente målet, klassemålet av Niklas, og så er det vel en periode hvor de kjører litt over oss, det må jeg være ærlig og innrømme. Men sånn er det. Fotball er spill og motspill, og Salzburg er et bra lag, og da er det bare å spassere inn 3 poeng. Så får de et fortjent mål, og så utligner vi jo, og da fortsetter vi å kjøre fra dem. Og vi er litt sliten, og slutten her er uvant underlag, så men vi gjør noe jobbet, og det er godt. Kunne du ikke gjort noe annerledes andre gangen for å liksom stemme opp litt bedre? Nei, fotballen kan vel alltid gjøre noe annerledes, så de kunne ha sentret der, vi kunne ha gått litt høyere, men de har et vanskelig system å spille mot, og de har funnet rytmen, og da er det vanskelig, uansett hva vi hadde gjort, så tror jeg det har blitt sånn. Så det handler bare om å ri av stormen. Det klarte vi ganske lenge, helt enn dessverre skåret, men det jeg tar med meg i dag er måten vi svarer på både utvisningen og målet. For din egen del, så deler oss liksom endelig kom i gang i 2017? Sånn. Ja, jeg har nå vært i gang siden januar, det spurte kroppen min, men nei, jeg synes det er greit. Jeg har jo egentlig et mål, som linjedommeren stjal fra meg fra Lerkendal sist, så det er jo vel andre målet mitt. Så, nei, jeg er fornøyd, men jeg gleder ikke meg mer enn at jeg ser fremover nå, og tenker på de kampene som kommer, og prikker formen inn mot sommeren. Men det er jo å stå i som matchvinner i dag. Ja, det er alltid. Det er jo det man drømmer om når man er liten, og det er sånne øyeblikk man lever for, så det er godt. Ja, det er morsomt. Det er overskjøringen for matchen som er helt kaos. Hva tenker du om de siste 10? Lang sprint, føler jeg det. Nei, slitne min, og det var egentlig bare å greie frem fra kjelleren, og det gjorde vi. Så vi kriget til 3 poeng, og da gjør det ekstra del å vinne. Flaks med 3 poeng mot Viking, flaks i dag også vel, vi er der, sant? Nei, det er flaksen her, man må være god for å ha flaks, så det vil ikke jeg nå da, nei. Jeg føler at vi vinner for sent. Ja, de hadde presset, men man vinner ikke bare fotballet å ha possession. Barca har tatt det mot Celtic, selv om de hadde presset. Så jeg føler egentlig at vi gjør oss for sent til det, og det å vinne sånne kamper er en styrke det også. Så jeg ser kun positivt på dagens kamp. Si litt om målet ditt da. Nice. Matcha endelig med Mitch der, og Mitch gjør det på trening hele tiden. Så han visste vel at jeg kom der før han snudde seg, og da var jeg egentlig bare å sette den. Og ja, det var godt.